Prøver nå å starte nå, så da kan vi være stille. Ja. Prøver nå å starte nå, så da kan vi være stille. Ja. Der fant jeg meg selv på YouTube, litt før jeg hadde tenkt å gå live, men jeg sier bare gratulerer med dagen til alle som ser på. Dette er 1. mai, og arbeidernes dag, da liker jeg å snakke om grunninntekt. Vi har med oss et kjempefint panel i dag. Jeg er altså Kjell Magne Fagerbakke, jeg er leder for BIEN Norge. Vi har med oss Margunn og Georg. Vi skal primært snakke om likestilling i dag. Det er jo en fint 1. mai-tema. Men Georg skal ta og fortelle litt om grunninntekt. Sånn at vi har liksom den settingen vi sitter i her. Så vær så god, Georg. Du kan bare begynne. Ok, da går jeg på. Jeg vet jo ikke hvor mye dere som sitter og hører på vet om dette her, men la meg begynne med å si at kontantytelser til erstatning for manglende lønnsinntekt, det er jo en bærebjelke i velferdsstaten, både vår og de fleste andre. Og dagens norske velferdsordninger, de er romslige og generøse, men de er ikke uten problemer, og ganske ofte treffer de ganske dårlig. Og de er veldig mange, og de er kompliserte, og de er delvis overlappende, og de forutsetter veldig omfattende kontroll og administrasjon. Og borgerlønn da, altså det at alle i kraft av å være samfunnsborgere skal få en viss pengesum, det er slett ingen ny idé. Og nå skal jeg ikke gå inn på historien, men bare peke på at ting som teknologisk utvikling, og kanskje først og fremst av kommunikasjonsrevolusjonen og kunstig intelligens, og globalisering og liberalisering av økonomien, delingsøkonomi, migrasjon, økende migrasjon, endrede familie, utdannings- og karrierevalg, og endrede kompetansekrav, og selvfølgelig endring i hele næringsstrukturen, det har gjort at dagens ordning, altså dagens velferdsordninger, halter. Og det har aktualisert da det som jeg enn så lenge kaller borgerlønn, og snart skal kalle grunninntekt. Og i et intervju med Nina Witoczek, hvis det er sånn det uttales, det er jeg usikker på, i Aftenposten i september i 2020, altså ganske nylig et halvårstid siden, så sa en av verdens mest innflytelsesrike samfunnsvitere, nemlig Anthony Giddens, han uttalte noe sånt noe som at en gang virket grunninntekt som en utopisk ordning, men plutselig er den en del av nesten alle regjeringers agenda. Så det synes som stadig flere da, politikere også, innser at dagens ordninger, som de fleste velferdsstater i vår del av verden har, har spilt fallitt, og at løsningen kan ligge i en borgerlønnbasert velferdsordning. Men begrepet borgerlønn, da, det er i utgangspunktet, sånn som jeg oppfatter i hvert fall, en ganske løs beskrivelse av forskjellige modeller med varierende økonomiske, normative og psykologiske begrunnelser. Og når vi i BIEN i dag snakker om grunninntekt, da, som vi kaller det nå, så dreier det seg om en universell, og nå må dere spisse øra dere som hører på, for dette er viktig, så dreier det seg om en universell og individuell og ubetinget inntekt som er høy nok til å gi hver av oss et verdig liv uavhengig av arbeidsstatus. Og det er den varianten på en måte vi skal diskutere eller drøfte ut fra eller snakke ut fra i dag. Den på en måte litt klare varianten som jeg nettopp beskrev nå, som BIEN også representerer, hvis man kan si det sånn. Jeg tror det er nok, jeg, Kjell Magne, som en innledning. I hvert fall var det omtrent det jeg hadde tenkt å si. Så da gir jeg ordet tilbake til deg.
Tusen takk, det var jo veldig bra. Jeg skulle til å si, jeg mistet litt av papirene mine her, og har litt glemt hva Margunn sin bakgrunn er, så kanskje vi kan presentere deg litt bedre selv. Og så vær så god, det blir jeg glemt til å høre hva du har å sette inn, når du setter likestillingen på agendaen her. Ja, Margunn Bjørnholt heter jeg, og takk for at jeg fikk komme. Jeg er sosiolog og har også en bakgrunn i økonomi. Jeg forsker for tiden på arbeid, jeg har forsket mye på arbeid, familie og likestilling, og forsker for tiden på vold i parforhold på Nasjonalt kunnskapssenter om vold og traumatisk stress. Jeg har hatt en langvarig interesse i feministisk økonomi, som handler om denne interessen for arbeid, familie, likestilling, hvordan skal vi få dette til å gå opp. Og om en stund så skal jeg også vise at det har noe med denne volden å gjøre. Og det jeg skal prøve er å ta dere gjennom noen av argumentene for hvorfor en sånn borgerlønnsordning også kunne være viktig sett fra et likestillingsperspektiv. Det klassiske feministiske argumentet for borgerlønn, det er at kvinner og menn fortsatt lever ganske ulike liv. Og at selv om kvinner i dag har jobb og tjener sine egne penger, og menn i dag i veldig stor grad også deler på omsorgen for barna, og at kvinner og menns liv nærmer seg hverandre og ligner mer enn de kanskje gjorde for 50 år siden, er det fortsatt sånn at det er ikke likestilling. Og på veldig mange måter å måle likestillingen på, så ser vi at noe av dette handler om at kvinner har et mye større ansvar for den delen av livet som du ikke får betalt for. Og den delen av livet. Motsatt det som i klassisk økonomi man ofte tenker at det er liksom fritid. Alt det som ikke er arbeidsinntekt som du får betalt for, det er fritid. Så er jo det viktigste bidraget kanskje fra feministisk økonomi da, at vel, fri og fri. Altså, veldig mye av det man gjør utenom lønnsarbeidet er jo viktig, produktivt, verdiskapende arbeid som handler om å ta seg av barn selvfølgelig, gi omsorg til alle som trenger det, som handler om å ivareta alle de relasjonene og institusjonene og fellesskapene som gjør oss til et samfunn. Det er det som holder hele samfunnet sammen, det er det som skaper samfunnet. Fordi det er ikke mulig å outsource all virksomhet til markedet og den formelle økonomien. Det er noe imellom som er det som på en måte opprettholder og skaper selve livet. Og det er her at borgerlønn kunne komme inn som en måte å løse dette dilemmaet på, for det er ulike ideer, og litt avhengig av ulik på en måte ideologisk ståsted, så ser man for seg ulike løsninger på det. Det vi gjør i Norge nå, det er at vi tenker at det skal løses ved at kvinner jobber og tjener sine egne penger og blir autonome, og at menn tar en større del av jobben hjemme, så man prøver å få en slags dobbelt bevegelse i retning av likestilling. Men det er veldig vanskelig, for særlig dette med pengene. Fordi at det er notorisk på en måte umulig, ser det ut som, å endre på den økonomiske mangelen på likestilling mellom kvinner og menn. Dels handler jo det om at kvinner og menn, ja, de lever ulike, for de jobber i ulike sektorer. Så mye av likelønnsproblematikken handler om at kvinner jobber ofte i service- og omsorgsyrker i offentlig sektor, men jobber mer i privat sektor. Men det forklarer ikke hele lønnsforskjellen. Det er også en del som er ren diskriminering, at kvinner tjener mindre enn menn for samme jobb. Det er forbudt, men det skjer like fullt. Og så er det selvfølgelig det som kommer i tillegg, at kvinner i større grad jobber deltid, har avbrekk, tar ulønnet permisjon for å passe barn, og har andre slags livsløp og karrierer. Så det ender opp med at kvinner alt i alt får veldig mye mindre penger i hendene gjennom et liv. Og dette dilemmaet, hvordan vi skal sørge for
økonomisk rettferdighet mellom kjønnene, som ut fra de livene vi lever. Det er veldig vanskelig å få til. Og noe av det butter i måten vi har rigget på hele, ja, det er farlig å si dette på 1. mai, men det er ikke sant, den frie forhandlingsretten, frontfagsmodellen og så videre, som gjør at det er et slags, det er helt låst og veldig vanskelig å få til for eksempel å løfte lavlønnsyrkene opp. Det ble foreslått for 10 års tid siden en likelønnspott på 3 milliarder for å utjevne lønnsforskjellen mellom de kvinnedominerte yrkene i omsorgssektoren og resten. Det var jo alle, både LO og alle var imot det. Ja, og dette viser jo det at det er veldig vanskelig å få likestillingen til å handle om penger. Og det er veldig vanskelig å få til den typen omfordeling av midler i retning av kvinner. Så veldig mye av likestillingspolitikken i Norge har kommet til å handle om familiepolitikk, så vi satser liksom alt på at fedrekvoten skal gjøre susen. Ja, og det tenker jeg er veldig optimistisk. Og det er der jeg tenker da at, ikke bare jeg, men det er på en måte det klassiske argumentet for hvorfor en grunnleggende, en universell inntekt som du rett og slett bare får, fordi du er, den vil verdsette det. Altså vi alle har denne andre jobben som ikke er så synlig og ikke verdsettes i det formelle, at vi har den og vi gjør den, og at kvinner gjør den kanskje mer enn andre, så ville det å få pengene direkte mellom hendene uten at du skal på en måte gjøre deg fortjent til dem, det ville gjøre opp for noe av det. Og vi har noen ordninger i Norge og har hatt som du kan si kanskje er en slags smakebit på hvordan dette kunne funke. Det ene er jo barnetrygden, som har vært veldig viktig for kvinner. Den ble innført i 1946. Det var en universell ytelse utbetalt til alle mødre, bare du hadde et barn. Og i en tid hvor kvinner fortsatt da kanskje ikke hadde en like stor inntekt selv, så fungerte det som en form for, kanskje for første gang, egne penger. Og betydningen av egne penger, det er veldig, det kan ikke undervurderes, fordi det gir autonomi, både i forhold til arbeidsgivere, at du får en sterkere forhandlingsrett hvis du har et alternativ, enn hvis det er sånn at du er helt avhengig av den inntekten. Og i en del jobber hvor man ikke har så mye makt og så mange muligheter, så kan det være veldig viktig buffer. Og så er det dette med i familien. Alle familier fungerer jo ikke bare som noen liksom små velfungerende økonomiske enheter hvor man liksom alt går på skinner. Noen familier er det veldig vanskelig å være i, og der hvor det er vold, så vil det kunne være veldig, veldig viktig å ha tilgang på egne penger, fordi det viser seg i omfangsstudier at det å ha dårlig økonomi, det gir økt risiko for å bli utsatt for vold, og det former selvfølgelig de mulighetene man har for å kunne gå ut av et voldelig forhold, om man har noen ressurser å områ seg med, eller man ikke har det. Så det er flere på en måte likestillingsargumenter for hvorfor dette kunne være særlig viktig for å fremme likestilling. De argumentene går også sammen med argumenter om fattigdomsbekjempelse, fordi at veldig mange av dem som tjener minst, ja, det er jo kvinner. Så likestillings- og fattigdomsargumentet på en måte er to sider av samme sak. Ja, jeg vet ikke om jeg skal si mer nå. Det er mange aspekter av det her, men vi kan kanskje snakke mer om det sammen. Eller, ja. Ja. Mm. Ja, men tusen takk. Det var en veldig flott innlegg der. Jeg tror Georg har litt mer på i Arsdal før vi... Ja, jeg kan jo kanskje introdusere meg selv litt grann også da. Jeg er lege i bunn, og så har jeg et hovedfag i idéhistorie også, idéhistoriker, og hvor jeg har sett på legerollen og legemakt opp gjennom tidene og utviklingen av det. Og jeg har jobbet i veldig mye med trygd og vært i trygderetten og i NAV før det i Trygdeetaten, som det heter før det, i mange år, og har mye erfaring derfra med trygd- og velferdsordninger og den type ting, altså med andre ord samfunnsmedisinsk arbeid. Og fra
omtrent ja, 2002 tror jeg tok det hovedfaget i idehistorie, så har jeg liksom sett på verden veldig annerledes enn jeg gjorde da jeg bare hadde medisinske briller på meg, må jeg jo si. Verden ser veldig annerledes ut i dag enn gjorde før 2002, for å si det sånn. Men grunnen til at jeg sitter her, den kanskje, sitter her i dag, den kanskje todelt, og den ene er at jeg nylig blitt med i styret i Bien, og den andre er at jeg sammen med Hege Moen og Laila Wallin har laget en modell for grunninntekt, da, som vi har kalt garantiinntekt, og navnevalget har ingenting å gjøre med at vår garantiinntekt ikke tilhører, hva skal vi kalle det, grunninntektfamilien, men det er bare for å holde den adskilt fra andre løsninger eller andre modeller, for å si det sånn. Jeg har ikke tenkt å gå veldig grundig inn på vår modell, veldig detaljert inn på vår modell, med mindre det kommer noen spørsmål eller noen greier rundt det, men jeg har lyst til å nevne at vi peker på noen myter som er generelt viktige i grunninntektdiskusjonen, og som også er relevante i et kjønnsperspektiv. Så jeg liksom prøvde å gjøre det da Margunn får det til å bli relevant i et kjønnsperspektiv. Og den første jeg har lyst til å nevne, det er at, ja, nå setter jeg det selvfølgelig på spissen, men jeg sier det likevel sånn, at all funksjonsevne kan og bør benyttes til lønnsarbeid. Det er jo ingen som mener det, men det er liksom det man får inntrykk av i dagens sosial- og arbeidspolitikk, opplever jeg i hvert fall. All funksjonsevne kan og bør benyttes til lønnsarbeid. Når det gjelder kan benyttes til lønnsarbeid, så forutsetter jo det at den funksjonsevnen man har er etterspurt i arbeidsmarkedet, og det er den jo ikke alltid, i hvert fall ikke når arbeidsmarkedet er i stor endring, sånn som arbeidsmarkedet er i dag, så det er på en måte gærent. Det er ikke sånn at all funksjonsevne kan benyttes til lønnsarbeid. Når det gjelder all funksjonsevne bør benyttes til lønnsarbeid, så er kanskje det mer relevant. Og det går også inn i det Margunn snakket en del om, nemlig ulønnet arbeid. For ulønnet arbeid er det jo skrekkelig mye av rundt omkring, og det ulønnede arbeidet, det utføres jo i stor grad av kvinner. Det er klart, som Margunn sa, så er det en utligning eller en utjevning av dette som har vært på gang i flere tiår, men likevel så er det jo kvinner som utfører veldig mye av det ulønnede arbeidet. Og det leder jo da frem til en annen myte som jeg som absolutt amatør på samfunnsøkonomifaget synes er veldig rart, og det er det at ulønnet arbeid har liten plass i økonomiske analyser. Og i den grad samfunnsøkonomi, sånn som jeg har forstått det, omfatter hvordan varer og aktiviteter skal verdsettes og anvendes og omsettes i samfunnet, så er det jo rart at ulønnet arbeid på en måte i så liten grad har vært med i de, eller er med i de analysene. Og det skyldes kanskje, i hvert fall, dette vet jeg ikke så mye om, men det skyldes kanskje i hvert fall at nettopp kvinner har stått for mye av det ulønnede arbeidet som vi har i samfunnet vårt. Og det er vel kanskje sånn at kritikken av BNP som liksom grunnlaget for å måle et samfunns helse, og denne kritikken er jo kommet sterkere frem i det siste, det er kanskje et tegn på at denne ideen om at ulønnet arbeid har liten plass i økonomiske analyser er under press, har jeg tenkt i hvert fall, nok en gang fra mitt amatørståsted. Men uansett så vil jo grunninntekt, og det er jo det som er viktig, det er jo det som er dagens tema, grunninntekt vil jo være en anerkjennelse av verdien, og til dels den store verdien av ulønnet arbeid, det kan vi eventuelt komme mer inn på. En tredje myte, det er det at folk trenger et aktivitetskrav for å gjøre nytte for seg. Og dagens velferdsregelverk, da, hvis man kan si det sånn, trygderegelverk, det bygger jo, satt litt på spissen, på at fattigdom stimulerer til aktivitet og også da til jobbsøking.
Men erfaring og forskning viser at det ikke er riktig. For fattigdom skaper faktisk først og fremst fortvilelse og apati. Og trygghet og forutsigbarhet er tvert imot en forutsetning for å lykkes med å ta ansvar for eget liv. Og dagens strenge arbeidslinje som NAV praktiserer har jo heller ikke ført til at flere kommer i arbeid, men bidrar helt klart til frustrasjon og helseplager hos mange som går utover funksjonsevnen, både den lønnede funksjonsevnen, for å si det sånn, og den ulønnede funksjonsevnen, og det er jo selvfølgelig negativt for samfunnet. Og hvis du da er arbeidsledig med 3 mindreårige barn, for eksempel, så er det ikke aktivitetskrav du trenger, men du trenger trygghet. Og grunninntekt er en veldig god løsning på akkurat det. Og jeg tror det er en veldig mye bedre løsning enn mange av de ordningene vi har i dag, de velferdsordningene vi har i dag. Det siste jeg skal nevne av disse mytene, det er at legediagnostisert sykdom er den eneste legitime grunnen til ikke å være i jobb. Dette er jo selvfølgelig, så jeg gjentar at jeg setter ting på spissen nå, men hvis man ikke sier ting i store bokstaver, så får man ikke frem poengene sine. Altså legediagnostisert sykdom er den eneste legitime grunnen til ikke å være i jobb. Og det er veldig, veldig mye å si om det. Kunne jeg helt sikkert holdt på i 2 timer bare om det. Men jeg skal begrense meg da til å si at fordi kvinner oftere enn menn er dobbeltarbeidende, og oftere enn menn blir utslitt og opplever utbrenthet og utmattelse og kroniske smertetilstander og den type ting, så er dette også viktig i et kjønnsperspektiv. Fordi legene, som jo selvfølgelig er de som da stiller diagnosene og vurderer betydningen for arbeidsevnen, de har begrenset kunnskap, rett og slett fordi det finnes begrenset kunnskap den type helseplager som jeg nevnte. Og de kan i veldig liten grad gjøre noe med det. Og fordi de likevel har mye makt, og fordi sånne helseplager som jeg har nevnt har lav status og ofte møtes av skepsis i NAV, så rammer sykdomskravet kvinner sterkere enn menn. Jeg tror det er sånn, og jeg tror at derfor at en grunninntektordning i hvert fall kanskje vil gagne flere kvinner enn menn. Og da er det jo sånn at nesten halvparten av det var en nå skal jeg snart gi meg jeg også det er jo sånn at nesten halvparten av det omsorgsarbeidet som utføres er ulønnet. Det var et offentlig utvalg som ble nedsatt, som kom med sin rapport på slutten av fjoråret, slutten av 2020, som har kommet med det tallet, så jeg antar at det er omtrent riktig. Men det er klart at ulønnet arbeid, det dreier seg jo om mye mer enn omsorgsarbeid for barn og eldre. Det dreier seg generelt sett om å få hjulene i privatsamfunnet til å gå rundt. Og det er klart at hvis hjulene i privatsamfunnet ikke går rundt, så vil også pengeøkonomien eller den formelle økonomien lide under det. Jeg har forstått det sånn, og nå er det nok en gang liksom den økonomiamatøren som snakker. Jeg har forstått det som liksom deler av den økonomiske veksten, kanskje store deler av den, på dette området, omsorgsområdet særlig, det skyldes at produksjonen av omsorg, hvis man kan si det sånn, er flyttet fra ulønnet til lønnet arbeid, og dermed inkluderes i BNP-beregningene, og får det til å se ut som på en måte økonomien har vokst. Men det er klart at som arbeid betraktet, så har jo ikke verdien forandret seg. Verdien av omsorgen er jo akkurat den samme, selv om den nå er blitt inkludert i beregningene, eller oversiktene, hvis man kan si det sånn. Den er satt i system, og den er synliggjort. Og grunninntekt vil naturligvis være en generell anerkjennelse av at
alt det, veldig mye av det ulønnede arbeidet som utføres, er helt nødvendig i samfunnet. Og så kan man selvfølgelig da stille det relevante spørsmålet som Margunn også var inne på. Vil grunninntekt da bremse kvinners deltakelse i det lønnede arbeidslivet, fordi kvinner i større grad enn menn vil nedprioritere en lønnsarbeidskarriere? Og det er selvfølgelig mulig, i hvert fall med dagens kjønnsroller. Og det er mye å både mene og si om det, og det kan Margunn helt sikkert si mye mer om enn meg, men det er i hvert fall da et vesentlig poeng at den formelle muligheten til å gjøre karriere i lønnsarbeidslivet, hvis man kan kalle det det, den er i hvert fall ukjønnet. Og så er det jo da veldig viktig naturligvis å holde trøkket på likestillingen oppe. Og da tror jeg gir meg denne omgang, og så får vi se hva resten utvikler seg til. Ja, men det synes jeg var en veldig fin avslutning. For jeg er jo da biolog egentlig, og veldig glad i tall. Så jeg har jo vært og leket meg litt med tallene til SSB. Så jeg har tenkt å ta liv av alle seere og paneldeltagere med noen grafer. Det er jo sikkert det dummeste man kan gjøre på sånn seminar, men jeg gjør det likevel. Og det som en av de som jeg har sett på her er jo hva skjer i lavlønnsyrkene når man legger en grunninntekt som en del av inntektsgrunnlaget? Og det er jo da, Georg var jo også inne på dette her, at hvordan disse modellene blir utformet, det er jo, det kan man jo diskutere i det via breie. Men en ting er en litt opplagt egentlig, at i grunninntekten den vil måtte, i praksis vil den måtte forsvinne jo høyere lønnen har. Sånn at den blir spist opp av ekstra skatt på en måte her på et visst nivå. Den ligger da rundt snittlønnen i Norge. Det jeg har prøvd å vise her er jo det at i grunninntekt er jo en formidabel lavlønnsløft som vil hjelpe alle deltidsansatte, alle med for lav lønn, kan man gjerne si. Og de vil da kunne komme opp på et atskillig høyere disponibelt nivå. Og jeg tenker meg litt videre på dette her med litt sånn tradisjonelt at kvinner er i lavlønnsyrket, og så vil de altså da indirekte ha veldig stor nytte av den grunninntekten som kommer i tillegg da. Men det gjelder selvfølgelig både menn og kvinner, at det er jo egentlig universelt for alle som tjener lite. Sånn sett så er jo grunninntekten nøytral. Men det er også så er veldig fint å være klar over at det løftet som ligger her på null, at når man ikke har noen lønnsinntekt, så har man plutselig fått et fundament til å drive akkurat det frivillige arbeidet som vi snakker om her, som samfunnet er veldig avhengig av, og som i mange tilfeller er blitt institusjonalisert og privatisert. Altså at det blir utført, i dag tar vi gjerne en jobb, og så setter man ut omsorgarbeid til andre. Det er ikke sikkert at det er bra for samfunn eller folk. Det var et annet tema som jeg lekte med på disse tallene. Da så jeg litt på, jeg må inn på filer, ikke? 50 slides, den sliden skal jeg ha. Dette er jo en litt spesiell slide. Det viser lønnsutvikling mellom generasjoner fra 2000 til i dag.
Den viser da altså at da har vi delt de under 35 i en gruppe, og de over 35 i en gruppe. Og hvis du ser på y-aksen her, så er den nesten oppe i 2. Og hvis den hadde vært i 2, så betyr det at de eldre, de tjener altså dobbelt så mye som de unge. Det er i seg selv en, det ble overrasket meg i hvert fall. Det er selvfølgelig en del studenter som ligger inne i dette her, og trekke ungdommen sin inntekt ned. Men det er jo også en viser jo også hvor lite vi er villige til å investere i ungdommen, som skal være de som skal være i arbeidslivet i så mange år. Altså hvor tøft de skal ha det før de er klar til å få en velansett jobb fra samfunnet. Jeg har leket meg da med den gule pilen og lagt inn en grunninntektsregulator her. Og det viser jo også at den kan faktisk gi en god regulering av solidaritet mellom generasjonene, som gjør at forholdet blir langt ifra to. Men helt likt blir det ikke. Men det er jo det er ikke prisverdig, det er jo motsatt. Det er jo da litt paradoksalt at de som har behov for å etablere seg og har behov for å få på plass noe trygghet i livet, det er de som skal sitte på de minste inntektene. Sånn da tenker jeg alle er fornøyd av fornøyd med den grafa, man vil heller se oss. Så jeg vet ikke hvor vi skal, er det noen som har noe på hjertet, sånn middelbart, skal jeg prøve å tenke ut et spørsmål? Ja, Magnus. Du må sikkert unmute deg. Ja, jeg har mutet meg. Jo, det er flere ting da. Jeg tenker jo det du viste akkurat nå med generasjonene, det er jo et veldig viktig poeng, tenker jeg. Nå diskuterer vi jo hvorfor fødselstallet i Norge har stupt de siste 10 årene. Og det har vært en utredning av årsakene til det, som finner selvfølgelig at årsakene til at folk velger å få et visst antall barn, ja, de er selvfølgelig ganske kompliserte, og det er mange, mange sider av den saken. Men jeg tenker jo at i løpet av de siste 10 årene, det er et paradoks, fordi i løpet av de siste 10 årene så har vi endelig fikk Norge på plass på en måte alle ordningene omkring barnefamilien. Norge var en sinke i Norden når det gjaldt dette med barnehager. At både Sverige og Danmark for lenge siden liksom hadde dette på plass, at det var nok barnehager til alle, så slet vi helt til 2009 hvor man innførte garantert barnehageplass for 1-åringer. Og da var liksom hele pakken rundt barnefamiliene var ferdig. Og fra 2009 så har altså fødselstallet stupt, så nå holder vi jo på å dø ut. Nå er vi jo nede på tall som, så, jo men som det var før, ikke sant? Vi så på Tyskland, Japan, Sør-Europa. Nå er vi der, 1,48 tror jeg var tallet sist. Og det er sånn, ikke sant, at hvis befolkningen skal reprodusere seg, og folketallet ikke skal gå ned, så må det være sånn at hver kvinne får i gjennomsnitt 2,1 barn. Vi lå veldig nær der, etter at man fikk på plass en del velferdsordninger på 80-tallet, hvor da vi sist hadde liksom et fall i fødselstallet, så bygde man ut ordninger rundt barnefamilien, og så steg fødselstallet jevnt og trutt fra tidlig 80-tall til 1999. Hvor det var en topp, da var vi nær 2 i gjennomsnitt. Og siden har det gått ned de siste 2009, jeg mener det, ja. Så har det gått ned i 10 år. Og spørsmålet er, hvorfor skjer det? Og der tenker jeg akkurat dette med for eksempel da, studenter. Ordningene rundt det å få barn, i hvor du kan gjøre det i livsløpet. Man har ikke råd når man er student, fordi man har ikke en grunnleggende inntekt. Det kan godt hende, ikke sant? Altså hvis man hadde hatt en grunninntekt gjennom hele livsløpet, så ville det gjort at kanskje en del folk ville fått barn tidligere, fordi man følte man hadde råd.
Nå er det jo sånn, siden man både skal være ferdig med studier, man skal finne en jobb, man skal helst få fast jobb, og stadig færre får fast jobb, så det er veldig mye midlertidighet og usikkerhet i arbeidslivet. Og fordi ungdommen må på en måte ha det så usikkert, så tenker jeg at det blir vanskeligere, rett og slett, å reprodusere oss selv. Så jeg tenker det er et kjempeinteressant poeng. Ja, det var noe annet jeg hadde tenkt å si også, men jo, som jeg burde kanskje sagt i starten, men jeg tenker at hvis vi, folk tenker jo, åh, dette er veldig utopisk og veldig vanskelig, og dette går ikke og sånn. Så jeg tenker vi har barnetrygden som er et, på en måte, et eksempel på, ja, men vi har gjort dette før. Gitt folk penger uten å stille noen krav, helt automatisk. Og så har vi en annen ordning som nå er veldig redusert og innskrenket, men vi hadde altså overgangsstønad til enslige foreldre. Den fungerte så lenge, når den var på en måte på sitt beste, så var jo det en veldig romslig, universell ordning som ble utbetalt til foreldre i inntil 10 år. Og det ble ikke stilt noen andre krav enn at du var alene med et barn. Og så var det, etter dem som da hadde de erfaring med denne ordningen, hvis det var en viss innslag av paternalisme og kontroll, at det kunne skje hvis noen fikk en mistanke at noen kom hjem til deg og telte tannbørster på badet for å sjekke at ikke du bodde sammen med noen. Men det var det eneste. Det var ikke noe aktivitetskrav. Det var ikke noe krav til at du skulle gjøre noe annet enn å ta deg av dette barnet og ellers gjøre som du vil. Og mange tok jo utdanning i denne perioden. Eller man var hjemme med barnet sitt og gjorde andre ting. En doktorgrad som kom i 2014 studerte overgangen fra denne veldig generøse ordningen til når man strammet det inn veldig kraftig. Man kuttet jo fra, nå må du arrestere meg, Georg, hvis jeg sier det feil, men du vet sikkert detaljene her mye bedre enn meg, men man kuttet jo fra 10 år til 3 år, og så var det noe unntak hvis du tok utdanning, så man kanskje kunne få 2 år ekstra. Og siden så har den blitt strammet og strammet og strammet inn, og økende aktivitets- og kontrollkrav. Men det var en som studerte den overgangen da, med det store kuttet. Hva som skjedde med de alene med foreldrene etter det kuttet i forhold til dem som rett før. Og det viste seg jo da at tanken var, ja, nå skal vi befri aleneforeldrene for det å være avhengig av staten. Dette handler jo om hvordan man forstår ting også. Men at det å få denne ytelsen ble liksom sett på som, for det er veldig dårlig å være avhengig av staten og få penger. Nå skal du liksom bli frigjort og tjene pengene selv og bli autonom. Jeg har lest det i de offentlige dokumentene som begrunner det. Altså med en selvsagthet at dette er det beste for dere. Nå skal dere bli fri. Men det var ikke det som skjedde. Noen endte jo da med å kunne forsørge seg selv. Men det store grosset endte på andre, altså jeg var fortsatt i systemet etterpå, bare at de endte på andre, mer usikre, behovsprøvde ordninger som krever mer prøving av hjerte og nyrer, eller hva det er man prøver i NAV for å gi folk penger. Mer på en måte trange og mindre romslige og universelle ordninger. Et veldig interessant funn i denne doktorgraden var at det viste seg barna til aleneforeldre etter denne omleggingen. Karakterene deres gikk ned. Karakterene til de barna i skolen gikk ned. Og så kan man tenke, ja, men hva skyldes det? Jo, kanskje akkurat det som du snakket om i stad, Georg, nemlig, ja, men det å være fattig og utrygg, det er ikke bra for noen, det. Og det er ikke bra for aleneforeldre. Og det er klart at hvis du bekymrer deg mye for økonomien om å bruke mer tid på både å skaffe de pengene og på å bekymre deg for om du har dem, så blir det mindre tid til å følge opp barna med lekser og alt det som du liksom skal gjøre som en god forelder. For det er jo man er jo ikke bare pengefattig hvis man er aleneforelder, man er jo også tidsfattig. Man har jo bare halvparten av den tiden som en familie med to foreldre har. Og det man skal gjøre, den aktiviteten, det skal man jo ta av de døgnet har, bare de antallet timer som det har. Så jeg tenker vi har prøvd det, og det så ut som det fungerte alldeles utmerket, å gi mødrene, ja det var mest mødre, men fedre kunne også få det, den var jo universell,
la dem få de 10 årene, og mange brukte det, tok utdanning, kom seg videre og sånn. Men så brukte de da kanskje en del år på det, og gjorde ikke annet enn å være hjemme med barna sine og sånn. Og det i dag, så er det liksom uakseptabelt, og det handler jo om moral. Altså, det handler jo om at vi verdsetter lønnsarbeid så veldig høyt, av rent moralske grunner, tenker jeg. Og også tenker jeg likestillingsmessig, så er det sånn at før tenkte man at det var liksom to skoler. Det var dem som tenkte at det kan være to veier til likestilling. Det ene er å verdsette forskjell og sørge for at ikke kvinner taper for mye på at man lever forskjellig liv. Men det er ikke så farlig om man gjør akkurat det samme. Den måten å tenke på, den er liksom blitt helt kastet ut i mørket. For nå er det bare arbeid som gjelder. Det er det eneste som er verdifullt og viktig. Ja, og derfor så er denne tanken om at kvinner skulle være hjemme alene med barna sine lenger enn det som permisjonen tilsier og sånn, det er rett og slett veldig galt. Å jobbe deltid er veldig galt, og det snakkes veldig mye om moralistisk om kvinnenes deltid, at man ikke bidrar. Kvinner bidrar ikke til statsfinansene. Så man forveksler statsfinansene med økonomien. Og det er jo det. Det er hvor man usynliggjør den samlede produksjonen som skjer, hvor noe går liksom via pengesirkulasjon. Annet produseres på andre måter. Det er en form for forsyningskjeder. Men sluttresultatet er jo at det kommer tjenester og aktiviteter og produkter ut av dette som er nyttige. Så hvis man har et mer sånn bruksperspektiv på økonomien, at det er det som er det viktige, ikke disse pengene som sirkulerer. Da får man et riktigere bilde da, av hva som er viktig og verdifullt. Kan jeg ta og bryte inn her? Det var... Nei, du som er jordstyrer, så det må du gjøre. Det er ikke bra å stoppe kvinnenes sin talefrihet på 1. mai. Da. Men, Oi. Jeg tenker jo det at jeg har lyst til å foreslå litt annet ord enn moral da, i den sammenhengen som du kom med der, at det er nesten bare trender. Altså det som er populært en periode, det holder ikke alltid så lenge, og det å sette folk i under administrasjon, jeg tror det er egentlig bare en trend som vi er inne i nå, og den skal vi ut av igjen. Takk jeg da. Men det er et siste tema som jeg kunne egentlig godt tenkt meg at vi snakket litt om, er jo litt sånn MeToo-relatert. Altså den mismatchen i maktforhold mellom mennesker som ligger da i, som gjør denne MeToo-bevegelsen bunnet ut i. Altså det har vært ulike... I ulike maktforhold mellom mennesker, og det jeg tenker på at grunninntekt er jo en veldig god plattform å si nei på. Da trenger jeg ikke nødvendigvis seksuelt, men også i arbeidslivet, og hvor som helst man opplever maktskjevheter. Men jeg tenker det, og jeg tenker også at i mange av de jobbene som kvinner har da, som er i omsorg- og serviceyrker, og hvor du nettopp utsetter både for vold fra klienter og brukere, det er veldig mye vold i omsorgsinstitusjoner, men også i utelivet selvfølgelig, og kunstfeltet, og som vi har sett under MeToo-bevegelsen, at det er ulike maktforhold, og at de som er på bånd utsettes for ulike ting. Så tenker jeg også at det har en kjønnsdimensjon, det å kunne ha en sterkere forhandlingsposisjon hvis du har noe å falle tilbake på. At du ikke er helt avhengig av den jobben hvis det blir for ille. At du kan flytte på deg selv om du ikke har funnet en annen. Det tenker jeg gir en økt autonomi, og som også har en kjønnsdimensjon. Men det gjelder jo også for menn som er i sånne yrker selvfølgelig. Og det er jo dette er jo en viktig begrunnelse for et viktig argument for grunninntekt. Det er jo nettopp det der at veldig mange av disse bullshit-jobbene kan bli borte, fordi folk får en
får en anledning til, en mulighet til å si at nei, dette vil jeg ikke. Mm. Det ringte en, bruke to minutter på et eksempel, det ringer jo, alle har sikkert fått disse telefonene fra India, tror jeg stort sett, som forteller at det er noe galt med Microsoft programvaren din. Og så var det en gang jeg begynte å snakke litt med han som ringte, og lot som jeg liksom fulgte med, og så, dette er år, halvannet siden eller noe sånt. Og så sa jeg etter hvert, liksom, jeg skjønner jo at dette her er bare deal, ikke sant? Og hvorfor gjør du egentlig dette her, sa jeg. Og så sa han, I will tell you, sir, sa han på sitt indisk-engelske. That is because I cannot get a decent job, sa han. Mm. Ikke sant? Og hadde han hatt en grunninntekt, så hadde han kunnet si, åt helsike med hele den der svindeljobben som han drev med. Og så kunne han lett etter noe annet, og vært produktiv på et annet vis. Og jeg, altså, det var skjellsettende nesten for meg, altså. Det var da jeg bestemte meg for at jeg skulle melde meg inn i byen, tror jeg. Ja. Så det er et veldig viktig poeng, altså, Kjell Magne, det du trekker frem der, det er det, altså. Jo, men jeg tenker det som er viktig, det er jo det at penger gjør fri. Ja, penger gjør fri, fordi faktisk hvis du ikke har, vi lever i et samfunn, alt er jo, altså, hvis du ikke har penger, så er det, du kan ikke gjøre noen ting, altså, du får ikke tak i mat, du kan ikke flytte deg med en T-bane, altså du kan rett og slett ikke leve i dette samfunnet uten å ha tilgang til penger, og derfor så tenker jeg også at penger er en form for grunnleggende infrastruktur i vårt samfunn, men da må vi kvitte oss med denne ideen om at det, jeg mener det er moral om at du skal fortjene det, for jeg tenker at poenget er, det er et urimelig krav at du skal fortjene penger, og dessuten, vi har jo sluttet oss til konvensjonen om økonomiske og sosiale rettigheter, det er jo en del av menneskerettighetene, så vi får, altså, og derfor har vi bygd ut velferdsstaten, fordi det faktisk er sånn at vi skal ha en grunnleggende sikkerhet, for at vi ikke sulter ihjel, at vi har tak over hodet og de grunnleggende behovene dekket. Så her går det jo bare på hvordan sørge for at pengene kommer i hendene på folk på en mest mulig effektiv, minst mulig krenkende måte. Og dette har også en kjønnsdimensjon, fordi det er kjønnet hvem som møter systemet i disse forskjellige situasjonene hvor man trenger å påberope seg det. Så jeg tenker den infrastruktur- og frihetsdimensjonen er kjempeviktig. Og den der ideen om at man må yte før man kan nyte, den... Jo, men poenget er, jeg mener alle yter, bare vi... Ja, det er jo det, men ja. At man skal yte i lønnsarbeid, ja. Før man kan nyte, det burde jeg ha sagt. Den sitter jo så dypt i oss. Ja, men den gjør det, og det tenker jeg handler om en form for moralisme, men som gjør at man... Men det handler jo om det, at man ikke ser det, at alle mennesker som lever i dette samfunnet, de yter i forskjellige sammenhenger, og det er vi sammen som skaper dette samfunnet som vi er i de nære og de større relasjonene, og at akkurat hva den enkelte yter, akkurat hvor og når, det burde ikke være et krav for å ha det grunnleggende minimumet for å eksistere. Nei. For Nei. Å eksistere har vi rett til, og vi yter nok, altså, det må vi bare, den tilliten må vi ha til hverandre som medmennesker. Ja. At vi alle sammen bidrar til på en måte å opprettholde dette fellesskapet som vi er. Og så er det sånn at det er kjønnet av hvem som gjør mest av det på en måte samfunnsbyggende, relasjonelle arbeidet, at det er flere kvinner som nok drar lasset tyngre. Når det gjelder dette med å holde på en måte alle disse nettverkene, relasjonene, familie, mikro, tingene i samfunnet sammen, som er limet. Og uten det ville det ikke funke. De ville ikke det. Så, ja. Kanskje det er relevant å trekke inn dette, nå er det nok en gang den økonomiamatøren som snakker, men dette grunnrenteprinsippet som jeg synes er veldig, veldig interessant i denne sammenhengen, ja. hvor man jo, ikke sant, tenker at
tenker at det er bare merverdien. Altså det er jo en hel haug med infrastruktur som er dønn nødvendig for at man skal kunne ta ut fortjeneste i en eller annen produksjon. Mm. Og all den infrastrukturen, alle de forutsetningene, det være seg naturlige forutsetninger eller ting som er menneskeskapt som ligger til grunn for, og det kan være altså, veier, software, all verdens forskjellige rettsvesen, sikkerhetsnivå i samfunnet, alle disse tingene som skaper muligheten for næringsvirksomhet, da, la oss kalle det det. Og det er jo nettopp det limet som du snakker om. Og alt dette er jo, kan jo ikke settes kroner og øre på hver eneste ting som gjøres, men alt er nødvendig, helhetlig sett. Og derfor så har, og det som forstår jeg grunnrenteprinsippet, eller grunnrenteskattprinsippet, da, at fordi alt dette er nødvendig, så har alle en rett til en del av overskuddet, ikke sant, av det totale overskuddet. Og derfor så er det, jeg oppfatter at grunnrenteskatt er et veldig begripelig konsept, eller en begripelig greie, og at det må kunne gå an å forklare eller å bruke grunnrenteskatt som en god, i hvert fall en god inntektskilde for en grunninntekt, fordi nettopp alle bidrar for å skape det limet som du snakker om, Margunn. Jeg kan bryte inn med en døme da, fra Twitter, og selvfølgelig ikke verifisert kilde. Så I never check a good story, det er jo noe å si det. Så i alle fall blir det hevdet på Twitter i dag at AstraZeneca-vaksinen, den er da 97% offentlig finansiert, og patentet den er 100% privat. Så det kan man jo si at den vaksinen har jo en viss verdi for det offentlige også. Sånn at en del av de verdiene bør jo tilkomme da de som har vært med og utviklet det, har vært med og finansieret det. Så. Jo, men jeg tenker dette har flere dimensjoner da. Altså det ene er det, altså privatiseringen av det som offentlig sektor faktisk har skapt, som for eksempel er vanlig når det gjelder for eksempel vaksineutvikling og det, ja, mange ting. Men jeg tenker det som du snakker om, Georg, er jo det mer usynlige også. Altså at det oppfyller dette kravet til at man skal yte. Ja, vi yter alle, fordi vi faktisk produserer til sammen disse betingelsene. Nemlig i Norge da, at vi er et samfunn med høy tillit, hvor det er lett å gjøre forretninger, fordi du kan stort sett stole på folk, med fred, ikke sant? Vi trenger ikke å ha veldig mye væpnet politi rundt omkring, fordi det er veldig fredelig her. Det gjør også at det er trygt å gjøre de fleste ting og ferdes. Alt dette er jo infrastruktur som vi er alle sammen med på, og skaper bare ved å være sammen i det fellesskapet som nå denne nasjonen er. Og det er jo, det kan jo være en måte å argumentere for hvorfor selvfølgelig noe av overskuddet skal tilfalle alle. Nemlig. Jeg synes den ideen om at grunninntekten er en infrastruktur, det er jo faktisk en fremragende bilde på der vi vil være i byen nå. Jeg har jo også følt noen av disse her kvinnelige, det er bare kvinnelige forskere som er fremtredende i vår dag. For vi menn sitter jo litt ofte med litt gamle tanker i hodet. Men sånn som Kate Raworth, økonom, som er smultring i økonomi, som har da et hull i midten der vi, jeg tenker at grunninntekt kan være en fantastisk metode å følge opp. Og det har også, vi har også vært inne på det ikke produktive, eller ikke, ja, ikke produktive arbeid, det er det, jeg går det an å si det egentlig. Nei. Altså det er fint, men det er ikke frivillighet og sånn, ikke betalt arbeid. Hvor viktig det er for å holde livet i samfunnet sammen.
sånn som jeg vil trekke fram Mariana Mazzucato, som er en fremragende samfunnsforsker som har gått inn på akkurat hvor mye det er, hvor viktig det er med alt vi bidrar med er viktig. Selv denne podcasten her er viktig. Det er frivillig arbeid. Jeg har ikke tenkt å betale dere noe. Nei, det regner jeg med. Du logger dere vel gjerne av, men... Men jeg lurer på, kanskje, det har vært veldig hyggelig, men jeg tror kanskje det er på tide å runde av her. Jeg kan få et minuts appell til slutt, da, men hvis ikke, så hvis ikke jeg griper ordet med en gang, så runder vi av. Ja. Nei, jeg har ikke noe spesielt å... Jeg kunne sagt masse, masse til, men ikke noe sånt som jeg brenner for, eller inne med. Jeg vil si tusen, tusen takk. Det har vært veldig kjekt å være sammen med dere i dag. Så da sier vi takk til de som ser oss på YouTube. Og følg med på YouTube-kanalen til Bien. Plutselig så kommer det noe nytt. Ok, takk for